Sommeren 2016 bød på store utfordringer for politiet ved Oslo Lufthavn. Til tross for flere tiltak er politiet fortsatt underbemannet og må prioritere arbeidsoppgavene sine. Norske pass, European passports. I sommer var det mye misnøye rundt lange passkøer på Oslo Lufthavn. Politiet ved flyplassen er fortsatt underbemannet og må derfor prioritere passkøer og nødpass. Behandling av blant annet innreiseforbud og straffesaker blir dermed nedprioritert. Justisministeren vår i fjor sommer gikk ut og sa at alle som skal ut og reise må kunne få nødpass. Og da må jo politiet også opprettholde det og tilfredsstille de kravene som er satt til oss. Politiet gjør jo det beste de kan for å yte best mulig service for publikum, men det er ikke alltid like enkelt å både kunne prioritere saksbehandling i viktige saker og gjøre sånn at folk slipper å stå lenge i passkøen og utstede nødpass til alle de som ønsker det. Min typiske arbeidshverdag det er å behandle bort- og utvisningssaker og også opprette straffesaker. I tillegg til det så er det behandling av publikumsvakta, blant annet av utstedelse av nødpass. Selv om situasjonen i passkøen er blitt forbedret, er politiets daglige drift fortsatt ikke optimal. Journalen har vært i kontakt med flere kilder som blant annet forteller at personer som vurderes i grundigere kontrollering eller bortvisning slippes inn på manglende kapasitet. I sommer så var det 175 ansatte. Det har blitt tilsatt flere årsverk nå, så nøyaktig tall det kan jeg ikke svare deg på. Ifølge Justisdepartementet fikk politiet 9 ekstra årsverk. De fraskriver seg også ansvaret for prioriteringssituasjonen. Prioritering av oppgaver internt i et politidistrikt ligger innenfor politimesterens styringsrett, sier departementet i en e-post. Politiet har ikke kommentert dette. Justisdepartementet sier også at det er tatt grep for å hindre at situasjonen fra sommeren 2016 gjentar seg.